Ja, ja, ja. Her står El Fantastico sportsbil. Her lyser de begge veier her. En på lampa og en på telefon. Det går. Jeg og dansken vi holder på litt her, så. Vi prøver å bli enig. Hva vi skal gjøre med den tyske bilen her. Vi skal finne ut at vi skal prate litt om dette. Det får vi se. Nå har vi hørt på dysene på plass her igjen. Så er de oppe i høla her. Problemet nå er at jeg ikke visste at dette her var sånne strekkbolter. Så jeg må ha nye sånne. Håper jeg får til mandagen. Men det ordner seg vel. Skål! Oi. Tysker tøs da. Faen. Han har fått stein i skoen. Hva gjør han med? Der var den. Der var den. Det er egentlig ikke så galt det var meg da, i hvert fall 1 mil inn i garasjen. Hengeren er full av søppel. Her er støvsugeren som har vært med hele vinter med glassfiberjobbing i båten. Den er nå død. Det ligger et div. Glassfiberbeter og vinterkallers og... Ja, så har vi Fenderlist her vi skal ha på badeplattformen da. Den har ikke kommet på. Vi får se om ikke får igjen denne på mandagen da. Jeg prater litt av om han danskene i kveld. Det er jo bra, skal du se. Jeg har prøvd litt verktøy så lenge da. Ja. Her ligger røra på rekke og rad.